Kristelig Folkeparti, ja. Det er jo det partiet som er tuftet på den eldste ideologien her i landet, ca. 2000 år gammel. Det er også det eneste partiet som garanterer et liv etter døden. Og ikke minst så opprettholder det fridager som påske, pinse og himmelspretten. Men jeg er åpen for at det er noe mer Kristelig Folkeparti. Kanskje du, Erik, kan gi oss tre ord som beskriver partiet? Ja, da vil jeg si varmt, idealistisk og ungt. Ungt? Ungt, ja. Det er litt overraskende. Ja, kanskje det, men hvis KrF gjør et litt bra valg, ja, så kan vi få Norges yngste stortingsgruppe. Vi har mange unge listekandidater på topp. Og det står ikke alltid på kne? Nei, det står stort sett bare sånn når jeg venter på brød og vin. Ja, det har jeg dessverre ikke med meg. Men du har tatt med en kurv her med litt sånn ymse lokkemat. Ja. Med badeball. Badeball er en klassiker, uslåelig. Ja, og hva er dette? Det er også en badeball. Det er bare en gigantisk ballong. Det er en gigantisk ballong? Nytt av året. Ja, men vi vinner jo ikke valget med store ballonger. Nei, vi gjør ikke det. Og derfor så har vi tenkt i år at vi skal supplere KrF-vaffelen med popcorn. Så alle lokallagene våre vil få egne popcornmaskiner. Kristelig Folkeparti ble stiftet i Bergen i 1933, og møtet tok neppe lang tid da både leder og partiprogram var klare på forhånd. Kristelig Folkeparti har siden den gang kjempet tappert mot alkohol, mot populærmusikk, mot abort, mot pornografi, mot gasskraftverk, mot homofili, mot samfunnshus, mot jesuitter, mot tobakk, mot materialisme, mot rusbrus, mot statskirke, mot evolusjonslære, mot egoisme, mot fargefjernsyn og mot Monty Python. Og med unntak av tobakken har de stort sett tapt alle slagene. Men sine meningers mot, det har de beholdt. Hvis jeg sier Kristelig Folkeparti, hva sier du da? Nei. Hei du! Du, hvis jeg sier Kristelig Folkeparti, hva er det første du tenker på da? Valget. Valget, ja. Hva er positivt med Kristelig Folkeparti? Verdigrunnlaget de står for. Hvis jeg sier Kristelig Folkeparti, hva er det første du tenker på da? Det er vel Gud og Jesus da vel? De står for trygge, gamle, solide, konservative verdier. Det er tanken på en Bondevik. Det er sånn familie og barnepolitikken deres. Det er veldig. Det er hva som stemmer Kristelig Folkeparti? Er det ikke kirker og sånn? Jeg skjønte et sånn lite parti skulle vise litt mer romslighet. Nei, det er, ja. Fordømmende parti? Fordømmende parti, over de som ikke tror kanskje. Kjære venner, dere må frykte Kristelig Folkeparti. Et parti som krever at vi skal leve etter deres moral, som er tuftet på nesten 2000 år gamle skrifter fra Midtøsten. Et KrF-Norge vil nekte sitt folk alle jordiske gleder. KrF er partiet som vil beskytte skaperverket. For mens det såkalte Miljøpartiet SV henger i skjørtene på kraftsosialisten i Arbeiderpartiet, så offret faktisk Kristelig Folkeparti regjeringsmakten i et forsøk på å stanse et forurensende gasskraftverk. KrF er en minoritet som kjemper for sine egne rettigheter, men mot rettighetene til andre minoriteter. Og ingen er vel mer opptatt av andres seksuelle preferanser. KrF står åpent og uredd for sine overbevisninger. De elsker sin neste, og de viser omsorg for de fattige, enten de er på Plata eller i Afrika. Altså, Norge er jo blitt et sekulært og multikulturelt land, og ingen religioner skal ha særrettigheter. KrF vil ikke kristne landet igjen, de vil bare vårt alles beste. Ta røykeloven, dere. Altså, alle elsket jo å hate Høybråten, men hvem vil tilbake nå? Nei, jeg vil i hvert fall lukte hva jeg spiser, og se hvem jeg spiser sammen med. Dette var veldig subjektivt, så jeg må rett og slett gå materialistisk til verks og lete etter tingen som representerer Kristelig Folkeparti. Sammen med Erling, selvfølgelig. Hei, er det hittegodskontoret? Kristelig Folkeparti, ja. Det er jo skikkelig folk. Det er veldig bra folk, vet du. De mister jo ikke ting. Nei, jeg tror det er vanskelig å finne noe særlig KrF-materiell her, rett og slett. Jeg tror det. Ja. Se her, da. Her er det jo faktisk en pengeinnsamlingsbøsse for kirkens nødhjelp. Beklager, jo! Det er de penger inne. Bra. Men dette er jo veldig KrF. Det er en gi til trengende. Og bistand, tredje verden, kirkens nødhjelp, Guds ord i bunn, men veldig hardt arbeid for å realisere det. Ja, det er godhet for andre. Ja. Det er, Man står på. Står på. Nå er vi inne i sengehjørnet. Pysjen? Du sover alltid med pysj. Ja, du sover ikke naken. Den hudkontakten. Nei, sover ikke naken. Nei. Men her tror jeg vi har funnet noe som er mye nærmere, vet du. Ja, oi, hva er det for noe sånt på kaka? Ja, mann og kvinne. Det er ikke mann og mann. Eller kvinne og kvinne. Mann og kvinne?
skal sammen finne. Ja, gifte seg først. Ja, og så stifte bo. Ja. Og få barn. Den rekkefølgen er veldig viktig. Rekkefølgen er viktig i Kristelig Folkeparti. Hva er dette her for noe? Det er jo kjempebra. Hva er dette, Erling? Dette er et forkle, og i et godt KrF-hjem ja. Så er det gode kvinner som har forkle på kroppen, ja. Og så har de mel på hendene. Ja. Alltid mel på hendene. Det er bra. Og tradisjonelle kjønnsroller. Ja. Ja, kontantstøtt og litt sånne ting. Kvinnen hjemme, ja. Mannen ute og jobber. Greit. De har jo nesten et vaffel i logoen. Det er jo egentlig et hjerte. Ja, det er jo selvfølgelig. Så da får de et vaffelhjert i logoen. Skal vi gå for det? Det hadde vært mye bedre, vet du. Dette er jo det frivillige arbeidet. De er veldig flinke på frivillig arbeid. Ja, og så er det familien. Ja, vaffelkos. Det er lotteriet, og så har du vaffler, ja. Vaffelsalg. Så i det hele tatt, vaffelhjernene går hele tiden, og det kalles jo vaffelpressa. For det er liksom pengepressa i frivillig sektor. Ok. Så hvis vi skal bruke dette i logoen til Kristelig Folkeparti, så blir det... Kristelig Folkeparti. Omsorg. Og vaffelhjerter. Varme hjerter. Varme hjerter. Varme hjerter. Omsorg og varme hjerter. Kjempebra.